Sånn. Velkommen til fjerde forelesning i Web og Media, IB101. I dag skal vi gjøre noe gøy. Vi skal installere moduler. Da begynner det å bli sånn at du kan utvide Drupal til å gjøre andre ting. Vi skal ikke installere en utseendemal, men måten å gjøre det på er akkurat det samme. Neste uke så skal dere lære om noe som ikke er Drupal. Stoff, dere skal lære om HTML og CSS. Noen av dere kan det fra før. De fleste av dere har ikke prøvd det før. Og det er en veldig kjekk ting å ha. Så det gleder jeg meg til å lære dere. Det er på en måte det som ligger bak alt det vi ser på nett. Det ligger noe HTML-kode der. Og så ligger det noe CSS-kode for å få det til å se fint ut. Og så ligger det noe JavaScript-kode for å få det til å bli dynamisk. Og det skal vi ikke lære, for da blir det programmering ut av det. Og det hadde jeg ikke tenkt til. Før vi begynner på forelesningen, så skal vi ta en tur på Facebook. Og så skrev jeg i går. Det var jo ment å være snilt da, for dere. Du ser det mange som ikke er fornøyde allikevel. Jeg har oppgradert Drupal for alle til utgave 8.03. Dere husker at dere installerte 8.02. Å oppgradere Drupal er litt arbeid. Dere skal lære det senere, men jeg gjorde det da for alle sammen i one go. Det kalles scripting. Det er veldig, veldig fint. Men det som er ulempen er at når du da får den nye Drupalen, så blir htaccess-fila de skrevet over. Og da forsvinner endringen i rewrite base. Og så prøver du å logge inn, og så går det ikke. Så la oss gjøre det først. Prøve å logge inn på. Jeg tror jeg har en... Jeg holdt vel på med han her, teststudenten min. Ja, det er bare å be de gutta bak her. De må skru av masse lyd. Lys, mener jeg. Skal vi se, hvis jeg skriver riktig studentnummer også, så går det bedre. Ja, og så er det IB101. Beklager. Nå da. Og det her, det går liksom ikke så veldig bra. Nei. Det er ingenting som virker her, sånn som det skal. Nei, jeg lurer på om jeg har skrevet feil student nummer 1, ja. Da var det 1430. Der, ja. For jeg skal få opp, dere skal få opp første siden, nemlig. Men så klikker dere logg inn, ikke sant? Glad og fornøyd, eller på noe annet. Og da er det så sier dere til meg, det virker ikke. Ok, det her er et IT-kurs. Presisjonsnivået må opp. Det står side ikke funnet. Ok, det er det dere forteller til meg. Når dere rapporterer en feil ned på IT-avdelingen, så rapporter presist, så får dere hjelp. Ikke bare, det virker ikke. Så side ikke funnet, det betyr rett og slett at den ikke finner det her. Og da er det ikke sikkert at dere hadde koblet det til rewrite base med en gang, men jeg hadde i hvert fall skjønt det. Så generelt i kurset, vær litt presis. Gjengi feilmeldingen. Her går du faktisk an å kopiere teksten og sende den teksten i en e-post. Ikke ta den her, virker ikke. For det er aldri sånn, det er alltid et eller annet spesifikt grunn. Så skal vi fikse det da, foran her. Og det jeg gjør nå er det som dere alle sammen da må gjøre. Skal vi se. Det var for han, ja. Så går dere inn i Drupal-mappa di. Og der er den fila som heter htaccess. Punktum htaccess, for å være helt presis. Noen av dere har faktisk redigert den via FileZilla før. Andre av dere gjorde sånn som jeg viste på videoen og redigerte den før dere lastet den opp. Hvis dere er i FileZilla, så er det høyreklikk, View and Edit, eller Vis og Rediger, som det kanskje heter på norsk. Hvis du gjør det her på Windows, så må du bare passe på at den første gangen du gjør det, så kommer det opp en meny som spør deg om du vil bruke standardprogrammet som en notepad. Og da er svaret nei for F. Og så går du og velger tilpasset program, og så velger du notepad++.
For dere som bruker Mac, så får dere forslag om å bruke TextEdit eller et eller annet, som et standardprogram, funker helt fint. Så de på Mac, de trenger ikke tenke. De som har satt opp Node++, de trenger heller ikke tenke. Og så er det bare å finne base med stor B. Og der har vi linja. Vi bare tar bort den der søkeboksen. Og da gjør vi akkurat det samme som vi gjorde i begynnelsen av kurset. Vi limer inn det som er stien til nettsida vår. Vi fjernte kommentartegnet foran Rewritebase. Bare se på den tidligere videoen, så jeg har gjort det mange ganger. Og så er det stien. Og da er det altså etter domenenavnet, og da kom det til det, og så studentnummeret mitt, eller til teststudenten. Og så hvis du hadde det i en undermappe. Og så må jeg bare sjekke om det var 1430 eller... Ja, det var 1430. Lagre. Lukke den. Gå tilbake til FileZilla som spør om du vil laste opp. Ferdig. Laste siden på nytt. Voilà. Ok? Så fix rewrite-bate i hotaxess. Og så virker det. De som ikke får det til, de bare hukker taket med etter forelesninga. Helt i orden. Nå skal jeg faktisk logge på her i tillegg. Jeg håper jeg husker passordet. Nei, skal vi se. Nope. Ok, da har vi logget inn der. Da virker alt sånn som det skal igjen, og alt er super happy. Ja. Hvor ofte må vi drive og oppdatere Drupal? Nå som Drupal 8 er ganske fersk, så kommer det ting ganske regelmessig. Men oppdateringen har to kategorier. Det ene er fiksing av feil og ny funksjonalitet. Og det andre er sikkerhetsfeil. Så når det er sikkerhetsfeil, så er det viktig å oppdatere. De andre gangene så er det kjekt å gjøre det. Så nå for eksempel i dag, akkurat i dag, så kom det ut en sikkerhetsoppdatering av WordPress. Så da må hele WordPress-universitetet ut. Universet, unnskyld, ikke universitetet, ut å oppdatere sine installasjoner. Greit. La oss kjøre gjennom forelesningen, og så... Der var det meldingen forresten. Og så kan vi vise litt installasjon etterpå. Veldig kjapp forelesning i dag, så det går veldig bra. Så sist gang så snakket vi litt om de forskjellige menyvalgene på Drupal. Vi viste kjapt hvordan vi kunne lage vår egen blokk. Ja, vi holdt på litt rundt og rota. Snakket om innholdstype litt. I dag skal jeg lage min egen innholdstype for første gang, bare sånn som dere ser det. Jeg tror dere trenger å se det, nemlig, for det er litt sånn forsiktig, noen av dere. Det går ikke i stykker, helt i alle fall. Men i dag skal fokuset bare være på å si litt om maler, moduler, URL-er og sånne ting. Vi husker noen gang at det her Drupal-terminologien for innholdet vårt er ofte Node, selv om etter hvert nå så har de fleste lært seg å si content, kanskje. Men husk i alle fall at når de snakker om en Node, så er det et innhold, en artikkel, en grunnleggende side og så videre. Hvis vi slår av alle modulene på nett i Drupal, da er det ingenting som virker, fordi at Drupal i seg selv er bare et grensesnitt som du kan bruke, eller et bibliotek, eller hva du har lyst til å kalle det, som du kan bruke til å lage funksjonalitet. Så vi skal gå inn i lista etterpå, så ser vi at det er en del moduler som allerede er slått på, og de må vi ha på for at det skal være noe vits. Og hver eneste modul vi slår til, det bruker da funksjonaliteten som ligger i kjernen av Drupal til å lage nye ting. Så slår vi av alt sammen, så skjer det ingenting. Så de her modulene gir oss ny funksjonalitet. Snakket sist om forum, hvis du har lyst på det. Eller yr-værdata. Eller enda bedre administrasjonsmeny. Eller. Og mange av de her gir oss bare ny funksjonalitet, men noen av de gir oss også nye innholdstyper. Det gjør forum. Utseendemaler, de gjør det helt åpenbare. De gir oss et nytt utseende. Altså det som heter theme på engelsk, som oversatt til utseendemal. Noen av dere er kanskje skuffet. Ja, men jeg har jo lyst til å ha et bakgrunnsbilde. Jeg har lyst til å ha sånne og sånne farger. Jeg vil at boksene skal være stablet over hverandre på kryss og tvers.
Ja, så lag det selv da. Nei da, seriøst. Målet til å begynne med da, sånn, når du begynner med et nytt publiseringsverktøy, er å finne en mal som er omtrent sånn som du vil ha. Og denne jobben må du gjøre om du holder på med WordPress, eller om du holder på med Drupal, eller Joomla, eller og så videre. Alle de har på en måte et utgangspunkt, og det er det om å gjøre å finne noe som ligner på det du vil. Noen utseendemaler, sånn som den Bartik som er standard, lar deg skru på fargene. Noen av dere har allerede gjort det, funnet ut at dere kan klikke på innstillinger og få, i stedet for denne blå øverst, så kan dere få en annen farge. Du kan få en annen bakgrunnsfarge og sånn, men det er begrenset hvor mye dere kan gjøre. Hvis dere skal gjøre mer enn det som det kan klikkes rundt på, så må dere lage en undermal, og det skal vi gjøre senere i kurset. Og det er ikke lett, faktisk. Det er en av de vanskeligste tingene. For da må du kunne ganske mye forskjellig. For eksempel litt CSS i alle fall. Og litt Twig, som er et språk for maler eller templates. Ja, og så en liten kuriositet. Altså, jeg har ikke snakket så mye om det, men Drupal det er skrevet i PHP. Drupal 8 er skrevet i moderne PHP, så det er objektorientert og sånne ting. Dere slipper å tenke på det. Men bare for å måtte sette ting i kontekst, så er det her Facebook-greiene som vi alle sammen bruker. Det er også skrevet i det språket. Så noen av dere tar et kurs hvor dere lærer PHP. Og så kan jeg jo si at de som lurer på hvordan de får Facebook til å gå så fort, så er det selvfølgelig for at den PHP-koden er da kompilert til C-kode som går mye fortere igjen. Men det er en helt annen sak. Litt om organisering av innhold. Når dere holder på datamaskina deres, så... Ja, hvor mange er det som bruker mappe fortsatt? Opp med hånda, kom igjen. De som bruker mappe på datamaskina. 1, 2, 3. Ja, ok. Så ikke sant, dere lager mapper for å organisere innholdet. Det som dere gjør i det kurset her, det ligger i sin mappe, og så er det en annen mappe for bilder og så videre. En del operativsystem, sånn som en utgave av Windows, prøvde å slutte med mapper. I stedet for mapper så hadde vi søk. Så hadde du lagret søk, og så oppdaget de jo det at folk var glad i mapper, og så førte det tilbake. Det er ulempen at Drupal har ikke mapper. Lager du et innhold i Drupal, så ligger det bare en flat struktur. Skal vi se. Vi har vel... Hvis du klikker på innhold her, så er det... Det her er innholdslista di. Jeg har bare laget én sak, jeg da, som var litt kort. Men det her er hvordan innholdet ditt er strukturert. Så Drupal lager ikke en mappestruktur for deg. Alt sammen bare ligger der. Og hvis du skal få struktur på nettstedet ditt, hvis ikke alt sammen bare skal være rot, da er det jo vanskelig å finne frem, så må du lage strukturen selv. Og da lager du det enten ved å bruke menyer, og det er det de fleste gjør, eller ved å bruke kategorisering, altså hashtags, og bruke de menyer. Men bare husk på det at innholdet ditt ligger bare i en stor bag. Det er ingen struktur på det. Og det er du selv som må passe på det. Ja. Synes vi det er bra? Av og til så er det bra, andre ganger så er det litt irriterende. Media. Hvor havner bildene våre? De havner, når vi laster de opp, så havner de i Site Default Files. Dere husker på at når vi satt opp Drupal, så gjorde vi den mappa skrivbar. Da blir det lastet opp dit. Men det er akkurat det samme som standard, at bildene du bruker i dine artikler, de havner i den mappa uten noen struktur. Det finnes moduler som lar deg strukturere det, men i utgangspunktet så havner det bare i en diger haug der også. Grunnen til at jeg nevner det her er at hvis du lager et stort nettsted, så bør du tenke på de tingene her på forhånd. For å ha 10 års arkiv med bilder fra masse forskjellige lag og alderstrinn og så videre i en idrettsklubb, bare i én flat struktur, det er ikke gunstig. Så ha det i bakhodet. Jeg kan tipse de som synes det der er interessant. Hvis dere har sjekket Drupal, sånn som den kommer før vi begynner å legge til ting, så er det ca. 60 moduler der. Vi skal gå tilbake til lista etterpå. Akkurat i dag, per 4. februar, så er det like over 1300 moduler for Drupal 8. For Drupal 7 så er det nær 10 000. Og det er fordi at Drupal 8 er såpass ny.
Så det mange ting hvis dere googler Drupal og ser en eller annen type funksjonalitet, så vil dere kanskje oppdage at det finnes bare for Drupal 7 foreløpig. Da betyr det at vi må vente, eller skrive det selv. Så jeg skal komme tilbake til det der når vi installerer moduler. Jeg var veldig redd når jeg startet kurset at en lista at det skulle være veldig, veldig få moduler for Drupal, men det bedrer seg, så vi skal overleve. Utseende, der er det vel tre standardmaler. Skal vi hoppe tilbake og sjekke. Utseende. Der har vi Bartik, den vi bruker, og så har vi Seven, administrasjonssidene er i Seven, og så har du en helt nederst her som ikke er i bruk, så det er tre som er standard. Per dags dato så er det faktisk bare like over 90. Jeg sa nesten 100, for det hørtes bedre ut, men det er vel like over 90 utseendemaler som er tilgjengelig. Og det er litt skralt. Og det er rett og slett fordi at det er litt arbeid. Rett og slett en del arbeid å lage en utseendemal. For Drupal 7 så var det, hvor var det, 1500 utseendemaler? Eller var det 700? Jeg husker det. Mange flere i alle fall. Det der kommer sakte, men sikkert. Så det betyr at utvalget deres nå er mindre enn det var for de som var i fjor. Det som er viktig å huske på for de som skal sette seg litt inn i det her, at hvis dere skal lage utseendemaler, så må dere lære dere Twig, som er det ledende malspråket for PHP. Og et malspråk, det er rett og slett bare, ja, dere vet hva en mal er, ikke sant? Det er når man skal lage et eller annet, så starter man ut med malen, og så bruker man det til å lage sitt eget. Og det er det samme her også. Man bruker malen til å lage nettsiden og fylle på med innhold. Kommer tilbake til det i forelesning 5 eller 6, blir det vel? Men det er ikke så lett. Men jeg tenker at hvis dere som ikke er IT-studenter, som ikke holder på med programmering, hvis dere har lyst til å lære dere én ting som gjør at dere på en måte kan gjøre det meste ut av Drupal, så er det å lære seg litt Twig. Dere trenger ikke lære mye, men lære litt. Noen utseendemaler, de kan endres fra Drupal. Vi skal gjøre det etterpå med Bartik, bare vise litt. Andre, de krever at du går inn på filsystemet. Altså at du går inn med FileZilla og åpner deg fil og redigerer. Og hvorfor er det laget så lite brukervennlig? Jo, fordi at det her er frivillige folk, og malene koster 0 kroner. Noen har god tid, og da lager det litt mer funksjonalitet. De andre, de bare lager det de trenger selv, og så sier de at vær så god, bruk det. Vi har snakket om regioner før. Jeg viste dere sist at hele malen var delt opp i regioner, og at du kunne putte blokkene inn i. Kanskje vi ser på det en gang til. Det som er viktig å passe på når du velger en mal, det er at den er responsiv, at den tilpasser seg skjermstørrelsen, eller rett og slett at den funker på mobilen. Hvis den ikke gjør det, så blir nettstedet ditt for det første straffet av Google når det gjelder søkeresultatet. For det andre så blir folk sure når det ikke fungerer særlig bra på mobilen. Så det bør dere sjekke. Så vi har altså moduler og utseendemaler som vi installerer. Hvor finner vi de? Og der svarer heldigvis enkelt. Drupal.org. Alt dere skal utvide Drupal med skal hentes derfra. Det finnes et par få aktører som leverer kommersielle produkter som dere kan velge å hente fra. Det koster gjerne noen dollar. Men generelt så skal dere aldri installere fra noe annet sted enn Drupal.org. Og grunnen til det er rett og slett sikkerhet. Den vanligste måten å hacke et nettsted på, et WordPress-nettsted for å være presis, det er å lage en mal som inneholder ondsinnet kode. Og så laster folk ned det, og så installerer det, og bang, så er nettstedet allerede hacket i stykker. Og det skjer igjen og igjen. Det er litt bedre med Drupal, som forventer at alle malene ligger på Drupal.org. WordPress har samme oppsettet, men der er det en kultur for at du henter det andre steder. Ja, bare google litt, så vil dere se at det er en klassisk angrepsvinkel, og lure folk til å installere maler som er infisert. Menyene, de så vi på sist, så det blir ikke noe spennende. Kanskje jeg må vise det en gang til i dag.
rett og slett en samling av lenker, enten til ditt eget innhold på nettstedet, eller eksterne ting. Og så er det det som er litt vanskelig å skjønne da. Det er at i det øyeblikket du har laget en modul, nei, unnskyld, i det øyeblikket du har laget en meny, sånn at du lager en meny hvor du har masse lenker nedover. Hvordan får du den til å bli vist på nettsiden din? Jo, det gjør du ved å sette en blokk som inneholder menyen din inn på nettsiden. Det er rett og slett sånn at når du lager en meny, så lages automatisk en blokk som du kan plassere inn. Det er kanskje sånn at jeg bør vise det, jeg vet ikke. Vi får se. Ja. Vi så på grunnleggende side at den var satt opp sånn at hvis du brukte menyvalg, så havna det direkte inn i en tilordnet meny. Er det nyttig? Ja, det er litt nyttig, for da kan vi styre hvordan folk oppfører seg, men dere administratorer kan gjøre hva dere vil. Vi får se etter hvert om dere ser nytten av det. Ja, de primære lenkene er de som dukker opp øverst, og noen maler de har også sekundære lenker. Bruker ikke noe mer tid på det. Ja, denne siden var ment å dele i to, da. Så hvis dere lar være å lese lenger enn til ditt, til Drupal 8, så kan vi se på neste slide. Bare litt sånn info. I Drupal 7 så lenkene sånn ut. Domenenavn, etterhånd mappenavn, spørsmålstegn, Q er lik, og så node skråstrek etterhånd nummer. Det var standarden i Drupal 7. Dere vet at i Drupal 8 så er det domenenavn, altså ib101.himmole.no for dere, og så etterhånd mappenavn, ikke noe spørsmålstegn, ikke noe Q er lik, bare node skråstrek nummeret. Dette kaller vi rene URL-er, for det ser litt stygt ut, gjør det ikke det? Spørsmålstegn Q er lik. Q står selvfølgelig for query, så det var på en måte, ja, jeg spør nettstedet mitt om å få se det innholdet. Men det ser ikke fint ut. Så i Drupal 8 så bestemte de seg for å fjerne den biten der, og bare ha det som støtte. Ulempen med den endringen der er at dere må endre rewrite base i htaccess hver gang dere oppgraderer. Det er prisen å betale. Rett og slett, den endringen der er nettopp fordi at dere, altså på grunn av den endringen, må dere endre rewrite base. Så det her ser mye finere ut. Så Drupal 8 har en URL slått på som standard. WordPress har akkurat det samme problemet med denne behandlingen av rene URL-er, og du må inn i en htaccess-fil, og det er styr og ståk. Men kan vi gjøre det enda bedre? Altså, vi har denne fiskeribedriften, og så har Node X. Jo, vi kan gjøre det bedre. Vi kan si at Node X den skal ha en gitt sti. Hvis den siden handler om torsk, så skal stien være torsk. Og jeg ser at noen av dere allerede har oppdaget det. Og det siste steget, det får dere ikke lov til å gjøre i kurset, men det er jo selvfølgelig å kjøpe deres eget domenenavn, sånn at dere får det mappenavnet inn i domenenavnet, og så får dere bare der nede. De stegene der å gjøre bedre og bedre URL-er er egentlig det vi kaller søkemotoroptimalisering, eller som jeg liker å kalle det, brukervennlighet. Hvis du skal til firmaet Fisk AS, så er det utrolig hendig å bare skrive fisk.as, skråstrek, og så den fiskesorten du er ute etter, om det nå er torsk eller sei eller hva nå det er. Så det vi skal gjøre i det kurset her, det er å gå fra node-x og ned til en URL som er meningsbærende. At hvis siden handler om torsk, så står det torsk der. Og det der er latterlig enkelt. Så det gjør vi i full fart etterpå. Hva skal vi gjøre videre? Jo, det kommer selvfølgelig en ny opplegg. Oppleggen er lett som bare det. Men nå skal vi altså, dere har i oppgave 2 tenkt litt. Nå skal vi lage en kategorisering, rett og slett. På fint så heter det taksonomi, men vi skal lage en. Og vi skal lage en meny hvor vi bruker de termene. Det er oppgaven. Jeg publiserer den senere i dag. Det andre som dere sikkert bør jobbe med, det er menyer og blokker generelt. Nå må dere, for å få til denne menyen her oppe, i oppgave 3, så må dere faktisk jobbe med menyer og blokker, så det er litt sånn, ja, dere er tvunget til å gjøre det uansett, men
det her med de blokkene noe som gir dere mye mulighet til å lage kule ting da. Og så tenkte dere på innholdstyper. Altså, hva slags innhold har dere, og hva slags felter har de? Så det skal jeg vise et eksempel på nå etterpå. Men det bør dere begynne å tenke på. Og så senere så kommer det en overblikk hvor dere må gjøre det. Fordi at vi skal bruke noe som heter views, som er rett og slett et verktøy for å lage lister. Og det høres jo ikke spennende ut i det hele tatt, men det kan bli innmari kult. Og så, hvis dere har lyst til å automatisere det her med å få sånne meningsbærende URL-er, så kan dere kanskje se på en modul som heter Path Auto. Ja, det var det jeg hadde tenkt å si. Og så er det masse ting jeg har lyst til å vise. Så hva skal vi begynne med? Ja, la oss begynne med å installere en modul. Ok? Og så må dere minne meg på de tingene jeg glemmer da. For det kan fort, det kan fort skje. Så da skal jeg først vise det med drush. Bare for å vise at det er kjekt. Og så skal jeg gjøre det med den tungvinte, ikke-nørdete måten. Så nå logger jeg inn på serveren med Putty. Det er rett og slett å starte opp et program som heter Putty, og så skrive inn ib101.himmel.no, brukernavn og passord, og da kommer du inn. Så får du et kommandolinje sånn som det her. Du kan gjøre hele skjermen. Ja, ser dere så vidt? Ja. Og der har vi den www-mappa, ikke sant? Og der ser vi at jeg har mappa mi med Drupal. Der er de Drupal-filene. Så nå er jeg inne i Drupal-mappa mi. Hvis jeg nå skulle installert en modul, jeg kan nå se inn i modules hva jeg har. Ingenting. Dere husker jeg snakket om den Coffee-modulen, som gjorde at jeg kunne trykke alt det for å navigere fort og så videre. Hvis jeg skulle installert den, så skriver jeg drush, en, coffee. Det var veldig... Så sier han at coffee was not found. Og det ser vi jo rett og slett for at den er ikke lastet ned enda, så spør han, har du lyst til å laste ned? Ja, jo, gjerne, jeg har lyst til å laste ned. Sånn, har du virkelig lyst til å aktivere den? Ja, jo, det har jeg lyst til. Ferdig. Og hvis jeg hiver på minus y foran der, så slipper jeg å svare på de dustete spørsmålene, og da bare gjør den alt sammen i full fart. Poenget er at en som drifter Drupal på avansert vis, han holder på sånn som det her. Dere som ikke har vært borte i kommandolinjeverktøy som før, dere trenger ikke tenke på det. Det var drush. Hvordan gjør vi det hvis vi ikke gjør det på den måten da? Jo, da går vi til utvid. Skal vi se, jeg lurer på om vi installerte Coffee tidligere på den her, ja. Så da, kanskje jeg skal installere admin-menu. Nå ser du at jeg filtrerte etter admin, og her er det ikke noen spesiell admin-menu, så da må jeg installere den. Installere en ny modul. Og dette er måten dere gjør det på. Og da er det to måter å gjøre det på. Enten så kan du finne URL-en, eller så kan du laste opp en fil. Det er minst arbeid å finne URL-en. Så drupal.org. Det er forresten direkte lenker i presentasjonen til hvor du finner modulene. Ja. Så kan vi velge modul versjon 8. Og der har vi admin toolbar, som var den jeg var ute etter. For da ser det, kult, det folder seg ut automatisk. Jeg håper jeg får til det da. Ikke sant? Det er for de som synes Coffee-modulen var for nørdete, så har vi det alternativet her å få dynamisk sånn som folder seg ut. Det dere må passe på da, det er at dere velger versjon 8. Så her ser dere at der er det 8. Yes. Og der er det to lenker. Det går for det samme hvilken dere bruker. Men dere høyreklikker, for da slipper dere å laste ned. Og copy shortcut address eller link address, avhengig av hvilken nettleser dere har. Hvis dere klikker på den og laster den ned, da må dere gå her og laste den opp igjen, og det er litt sånn unødvendig. I stedet for så limer vi bare URL-en inn. Installer. Og så kommer vi hit. Og så får vi en advarsel. You are not using an encrypted connection, so your password will be sent in plain text. Ja, og da skal vi faktisk ta hensyn til det. Faktisk. For det passordet som vi skal bruke her nede, det er feide passordet vårt.
Så når vi ser den advarselen der, så kommer vi på at åja, vi har jo, vi jo ikke på HTTPS. Ja, det var jo dumt. Ok. Da får vi gå tilbake til start. Ok, her nettstedet mitt. Og så HTTPS foran der. Nettstedet ser helt likt ut, men plutselig så var jeg logget ut. Ser dere det? Det står logg på der oppe. Og det for at innloggingen din den gyldig for den protokollen du på. Så nå må jeg logge inn på nytt. Og jeg gjør det så dumt som det her bare for å vise hvordan dere oppdager det. Vanligvis så ville jeg jo bare gått direkte til HTTPS. Brukernavnet, det var noe sånt. Ja, da prøver jeg en gang til der på utvid. Installere ny modul. Og nettleseren husker vel den, ja. Installer. Ok, så nå den røde boksen borte. Så vær så snill da. Pass på at den røde boksen borte. Bruk HTTPS. Og dere kan egentlig bruke HTTPS hele tiden hvis dere vil. Det helt supert. For grunnen til det at når dere kommer til det steget her hvor dere skal bruke FTP, så skal dere altså bruke feidepassordet. Det passordet som, og brukernavnet. Så her altså studentnummer. Og feidepassordet. Ikke Drupal-passordet. Fortsett. Og så fikk dere en litt sånn rar melding, og så ble det vellykka. Og så kan vi gå aktivere moduler som nylig er lagt til. Og i stedet for å bla nedover siden nå, så bruker jeg den filtreringsboksen, og så skriver jeg admin. Og der nede har vi admin toolbar, og som er helt nederst. Ja. Og så står det installer. Egentlig så kunne det godt stått aktiver, men det er i hvert fall det språket de har valgt å bruke, både på norsk og engelsk, for å aktivere en modul. Så må vi se om det skjer et eller annet. Ja. Nei, se her da. Oi. Struktur. Kan jeg bla nedover her og konfigurasjon. Åh, oi. Ja, dere skjønner poenget at her får dere det folda ut, så hvis dere skal nå ned på ja, hva var det var, system og informasjon om nettsted, så er det altså ett klikk i stedet for tre. Konfigurasjon, system, informasjon i stedet for konfigurasjon, klikk. Informasjon om nettsted, klikk. Og så er du der. Mye kjappere å gå via den. Men for de som har Coffee installert, så er det også kjapt å bare trykke alt det og skrive informasjon om nettstedet. Men uansett, det er nå bare et eksempel på en modul. Så utvid. Installer ny modul. Finne URL-en. Hvor finner du den hen? Jo, da må du finne modulen og finne nedlastingslenka. Høyreklikke på den og lagre. Copy link address. Og limen inn der, og så installer. Og så husker dere at når vi kommer på den siden hvor den spør om FTP, så skal dere bruke feidepassord og brukernavn, ikke Drupal. Så det her er den måten man gjør det hvis man ikke har lyst til å gjøre på kommandolinja. Og det er akkurat det samme hvis dere skal installere utseende. Installere ny utseendemal. Helt lik dialog. Men husk på å installere en utseendemal for Drupal 8, ikke for Drupal 7. Dere kan laste opp Drupal 7 utseendemaler så mye dere vil. De vil ikke virke. Ja, det var det ene vi skulle vise. Og det er jo det viktigste. Mange har jo lyst til å få til det her. Det å utvide ting. La oss se på menyer da. Her har vi noen forhåndsdefinerte menyer. Så administrasjon, det er faktisk den menyen vi ser her oppe. Du har en bunntekstmeny som du kan bruke, og så har du Main Navigation, eller noen ganger så står det Primary. Det er den som vises helt øverst her oppe, den hvor det står Hjem. Så la oss gå inn på den, og redigere meny. Og der står det Hjem bare. Hvis du skal legge til en lenke her, så er det selvfølgelig sånn som sist, og bare skrive det du skal ha. Og hvis det er en ekstern lenke, så må du huske på å skrive adressa. Da er det mye lettere å kopiere den fra noen sted.
Men hvis du skal legge til en intern lenke, skal vi se, der oppe, så gir du den en eller annen titel, test, og så kan vi søke litt. Hva var det den var da? Ingenting. Hvis du skriver noen bokstaver av titelen på saken, så foreslår den, ikke sant? Så klikker du på den, og så lagrer du. Så det er ikke helt håpløst. Og når dette er gjort, hvis du går på, skal bare ta bort den, og ta bort den, og gå tilbake til første sida, så ser du at da er de lenkene dukket opp der. Men hva hvis vi lager en ny meny? La oss si at vi har lyst til å ha en spesifikk meny som ikke skal være her oppe, men som vi har lyst til å ha i venstre sida her borte. For eksempel lenker til eksterne nyhetsnettsider som skriver om volleyball. Siden det er det vi holder på med nå. Da går vi på meny igjen. Legg til meny. Hva kaller vi inn? Eksterne nyheter, eller noe sånt. Og der er det ingenting enda, så legger vi til lenke. Forbundet. Og de har sikkert HTTP. Vi satser på at det er volleyball.no. Lagre. Og da gidder jeg ikke flere, men så hvis vi går på forsiden igjen nå, så har det selvfølgelig ikke skjedd noe. Du har jo lagd en meny som inneholder lenker, men du har ikke sagt hvor den skal vises. Da må du gå på struktur og blokker. Og dette er sånn som det mange av dere har funnet ut selv, men nå tar jeg det en gang for å få dere i orden. Skal vi se, vi skal ha den i sidebar first. Da husker vi at vi klikker plasser blokk. Og så var det, søkte jeg bare filtreringsboksen. Lær dere litt sånne effektive ting i stedet for å scrolle opp og ned, ikke sant? Bruk filtreringsboksene. Eksterne nyheter. Plasser blokk. Og den har jeg egentlig lyst til å ha overalt. Jeg kunne ha sagt at den skulle vært avgrenset plasser, men det orker vi ikke nå. Og så scroller vi helt nederst og lagrer. Hvis ikke, så husker den det ikke. Og så går vi på bak til første sida. Der er den gitt. Eksterne nyheter. Forbundet. Så når dere lager en meny, så opprettes det automatisk en blokk, og den blokka kan dere plassere hvor som helst. Og dere kan bruke mange ganger, og dere kan ha den hvor dere vil, eller bare på forsiden av alt det her. Greit. Men hvis vi går på blokk, så husker vi det her, at vi kunne lage våre egne blokker. Så her kan du lime inn hva som helst. Så for eksempel hvis du finner noe sånn her embed-kode for et kart, eller YouTube, eller whatever, så kan du faktisk lage deg din egen blokk hvor du limer det inn. Vi skal gjøre det senere i kursen, men det er lov til å prøve seg frem og se om dere får det til. Taksonomi. Her har vi den ene som heter stikkord. Dere skal faktisk få lov til å bruke den. Noen ganger så pleier jeg å tvinge dere til å lage en ny en, men hvis dere ikke har lyst til å lage en ny, så kan dere holde på med den. Og så husker dere at vi kunne la det her gro automatisk, eller vi kunne la folk, eller vi kunne hardkode det. Så nå skal jeg, nei, innendørs. Jeg skal dele opp alle nyhetene mine, skal enten være innendørsvolleyball, eller beachvolleyball, eller sandvolleyball, eller hva man har lyst til å kalle det. Indørs, og så, ok da, sand da, whatever. Kan jeg gå tilbake hit, og jeg ser at jeg har liste, mener jeg. De har de to. Og hvis du klikker på de, dette gjorde jeg sist, men klikker du på de, så kommer du til en side som lister alt innholdet som bruker den termen eller hashtaggen, om du vil. Og vi ser at foreløpig så er det ingenting, men det som er viktig er at det er en adresse der oppe. Ser du det? Taksonomi, skråstrekk,
term skråstrek 1, for dette den første termen du har brukt. Hvis du synes den der litt kjedelig, så kan du gå inn og redigere. Og så kan du bruke det som heter et ur-alias, og det kommer fra path-modulen. Og så kan du skrive innendors. Det ikke så kult med ja, okay, da, at du tar med en skråstrek foran. Da. Det skal jeg gjøre. Ja, ja, ja. Veldig godt. Jeg bare prøver hvis jeg skriver innendørs da. Innendørs. Ja. Det var det som var målet da, at jeg skulle bruke den innendørs i stedet for taksonomi term skråstrek 1. Whatever. Nå skal jeg lage to saker, en om innendørs og utendørs. Innhold. Da skal vi ta en artikkel. Innendørs test 1, veldig kreativt. Så stikkord her nede, så begynner jeg å skrive inn, innendørs, lagre og publisere. Og så skal vi lage en artikkel til. Ja. Sånn, test 1. Hvis jeg nå går på forsiden, så får jeg selvfølgelig opp alle sakene mine som jeg har lagd så langt. Sånn fungerer. Alle artiklene viser på forsiden som standard. Sann test 1 og inndørs test 1 og den første som jeg lagde forrige gang. Hvis jeg nå har lyst til å gjøre det lett for brukerne mine å finne bare det som er om sandvolleyball. Altså den lenka her. Hvordan skal jeg fortelle det til brukerne mine? Jo, det enkleste er jo å legge det i en meny. Er vi ikke enige? For jeg kan jo ikke akkurat fortelle de på forsiden, klikk, skriv taksonomi, term 2, og så videre. Nei, da er det mye bedre at du lager en meny. Og akkurat nå så skal jeg være lat, så nå skal jeg bruke denne eksterne nyheter. Men dere lager kanskje deres egen. Jeg klikker her, rediger meny. Legg til lenke. Og så skriver jeg bare sann. Og så hvis jeg heller inn, så vil den søke gjennom her. Nei, da kommer den bare på saken, så da limer vi inn. Takk som ny, term 2. Lager det. Og det grunnen til at jeg aldri skriver den skråstreken foran, det er fordi at det var nytt i Drupal 8. I Drupal 7 så gjorde det ikke. Og så skal jeg legge til en til, for jeg vet at den der innendørs, det var term 2. Det var term 1, med skråstrekk foran, innendørs. Så nå har jeg lagt til det i menyen min, og så går jeg tilbake til første sida. Og da ser dere at de som har lyst til å lese om innendørs-sakene, de kan klikke på innendørs. Får de opp alle sakene som er om innendørs, det er bare én akkurat nå. De som har lyst til å lese om sandvolleyball, de kan klikke på sandvolleyball. Og det er klart, med to saker sånn som jeg har nå, så er det helt meningsløst. Har du et digert nettsted med masse, masse saker, så er det her veldig bra. Så det her skal dere gjøre også. Hvis dere skal stoppe folk fra å definere sine egne termer, så kan dere se om det går an å styre det her. Du kan gå på artikkel og administrere felt. Dette er det som definerer en artikkel. Den har et bilde, den har en brødtekst, den har kommentarer, og så har den stikkord. Skal vi sjekke om det er mulig å gjøre et eller annet med den her? Ok, stikkord, bla bla bla, standardverdi. Her nede ser dere hvordan knytningen er til det vokabulæret som vi lagde i taksonomien. Der nede står det valgt at den skal bruke stikkord. Og så står det den der, opprett entiteter om de ikke eksisterer. Tar du bort den, så er det du som har kontrollen. Da er det du som lager termene. Da kan ikke brukerne lage de on the fly. Så sånn skal jeg ha det. Ok. Nå har jeg lista mi her med alt det flotte innholdet mitt.
Og hvis vi ser på lenkene, så ser de sånn ut som det her. Node 3. Ja, node 3, er det en veldig bra adresse? Nei, for det sier ingenting, bortsett fra at det her er nummer 3 av det innholdet jeg har lagd. Da går vi in på rediger, og så ser vi høyremenyen her borte. Det ene er at det er menyvalg, men den her vises på første sida, så den trenger jeg ikke ha i noen meny. Kommentarer, nei, men innstillinger for URL-alias. Så der kan jeg rett og slett bestemme hvilken adresse jeg vil skal brukes. Så i stedet for node 3, så kan jeg si at den her skal hete sanntest1. Altså tittelen på saken. Dette er sånn standard WordPress-oppførsel. Du lager en artikkel, og nettadressen blir navnet på tittelen på saken. Og da ser du at her oppe så står det nå automatisk sanntest1. Er dette viktig? Ja, det er viktig for Google når vi kommer til søkemotoroptimalisering. Det er viktig for dere hvis dere skal lage en flyer. Det er viktig hvis nettadressen skal være sånn at folk er i stand til å huske det. Men for mye innhold så er det jo ikke så nøye om det står Node 6037 eller om det står tittelen. Men av og til så er det kjekt å kunne definere det der. Og den der biten som du definerer selv, den kan være så kort eller lang du vil. Så den modulen PathAuto som jeg snakket om, den gjør det der automatisk. Den lager sånne meningsbærende URL-er hele tiden. Så tar vi bare en bitteliten tur til utvid. Og så skal vi se om vi... Så den modulen Path, som er aktivert som standard, det er nettopp den som lar dere definere URL-alias. Slår dere av den, så forsvinner den funksjonaliteten. Så det er et eksempel på ting som må styres med å slås av og på. Hvis vi nå ser på adressene nedover her, hvis jeg holder over der, så ser dere helt nederst i nettleseren at der står det sanntest1, men innendørs test 2, den har fortsatt node 2, eller hvis jeg klikker på den. Så hvis du skal ha fine URL-er eller meningsbærende URL-er, så må du drive og redigere alle sakene dine og passe på å sette URL-alias. Men for å gjenta det, PathAuto fikser det der for deg uten at du tenker. Så det er kult. Skal vi bare lage en innholdstype før vi gir oss i dag? Yes, det skal vi. Struktur, innholdstype. Jeg driver og lager et nettsted for volleyball. Ja. Så da lager vi en innholdstype som heter spiller. Og grunnen til dette er at jeg har lyst til å presentere spillerne mine senere. Jeg har lyst til å ranke spillerne etter hvem som hopper høyest, hvem som har høyest rekkevidde, hvem som har skårt mest poeng, og så videre. Så det kaller jeg spiller. Og siden den spiller, så er det vanligvis navn og ikke titel. Og så er det en del ting. Skal den vises på forsida? Nei, det skal det ikke, men det skal være publisert. Ja, noe mer? Nei, det får holde for nå. Skal vi se. Og siden jeg ikke har lagt til kommentarer, så får jeg ikke noe spørsmål om det. Så body. For det første så er det litt dumt å kalle det body, så la oss bare endre navn på det. Den kommer alltid med, men det er jo beskrivelsen. Og hva kaller man det for en spiller da? Hadde det vært for en artikkel, så hadde det vært et sammendrag, men la oss bare kalle det beskrivelse. Det er rett og slett livshistorien hans, eller hva han har lyst til å si om seg selv. Så skal jeg begynne å tilpasse innholdstypen min. Så hva skal jeg ha? Ja, jeg tenker jeg skal ha høyde. Høyde, det er målet i centimeter, så det er heltall. Og jeg kaller det bare høyde. Hvor mange sånne høyder har en spiller? Jo, han har bare én høyde. Ikke sant? Men du kunne tenkt deg hvilke klubber han hadde spilt i, så kunne du hatt den her til å være... ubegrenset, for eksempel. Der er unlimited, ja. Men jeg skal bare ha høyde en gang.
så kommer det selvfølgelig navnet igjen. Hjelpetekst. Trenger vi noe hjelpetekst på høyde? Nei, folk skjønner at høyde er høyde. Men hvis det ikke hadde vært mulig å skjønne, så burde du skrevet det inn. Standardverdi. Der fyller du gjerne inn for å gjøre det enkelt for folk. Men det er ikke sånn at volleyballspillere kommer i en standardhøyde, så den lar vi bare stå åpen. Minimum. Ja, vi godtar ikke volleyballspillere under 1,60 og ikke over 2,20. Prefix. Nope. Men det kan være greit å skrive centimeter bak. Så slipper du, så ser det litt finere ut. Lager innstillinger. Så kunne jeg hatt et felt til som heter rekkevidde. Ikke sant? Da hadde noen gang blitt det samme. Et heltall og hvor høyt. Antall kamper hadde blitt et heltall. Skal vi heller ta noe annet? Vi skal ta nasjonalitet. Og da er det du må finne nedover her. De forskjellige tingene. Tekst, liste, vanlig tekst. Forskjellige. Litt mange valg. Men klubb. Hvor mange skal vi ha de? Nei, det er ubegrenset, for at han her, vi vet ikke om han kan ha spilt for én klubb eller 100 klubber. Det driver vi å flytte rundt. Ja. Gider ikke gjøre noe mer enn det der. Og sånn kan jeg holde på. Hvis jeg skal vise noe mer avansert senere, men jeg stopper nå. Og så skal vi bruke den her. Da får vi legge til innhold. Og da ser du at når vi har definert en ny innholdstype, så dukker det opp som et valg. Så vi har artikkel og grunnleggende side, og så har vi spiller. Han heter Per Persson, selvfølgelig. Så ser du at de feltene som vi har definert, de kommer nedover på siden. Så høyde, han er liten, så han er 1,94. Klubb. BSI, han har spilt for studenten i Bergen. Og så ble han litt bedre, så spilte han for Nyborg i Bergen. Og så dro han til Oslo og studerte enda mer. Og der heter OSI. Og så kom han til slutt til Molde, MSI. Lagre og publiser. Sånn ser det ut da. Og det ser jo ikke så vakkert ut. Men det der skal vi også fikse senere. Men poenget mitt er at dere, og det her er utrolig viktig for å lage et bra nettsted, dere må tenke over hvordan innhold har jeg, og hvilke felt har innholdstypene mine, for at jeg etterpå skal kunne lage den lista her. Så det jeg etterpå nå, hvis jeg bruker det her, så kan jeg sortere spillerne mine etter størrelse. Jeg kan lage en liste over spillerne som har vært i BSI. Jeg kan sortere spillerne alfabetisk etter navn. Hadde jeg hatt rekkevidde, så kunne jeg tatt inn de som hoppet høyest. Hadde jeg hatt med posisjon, så kunne jeg sortert de forskjellige spillerne etter hvem som er legger og midtspiller og kantspiller og sånne ting. Dette må dere tenke på, for hvis ikke, så blir jo dette nettstedet ditt så kjedelig. Dere gjør ingenting avansert. Så derfor så er det å tenke videre på innholdstyper kjempeviktig. Er det noe vi har glemt å se på? Som jeg snakket om. Til å begynne med, er det noe dere savner? Planen fremover blir at jeg prater en time, sånn som jeg har gjort nå. Og så kan de som vil ha hjelp bli sittende tre kvarter til. Men jeg kommer veldig sjelden til å forelese i to timer. Så det betyr at det blir den andre timen her på torsdag, det blir også en slags labbetime for de som vil, men det blir i det rommet her hvor vi sitter nå. Men da sier jeg bare takk for oppmøtet da, og så lykke til. Her er det veldig mye som dere kan tukle med. Det blir bra.